samisk språkuke, sånn som vi har da markert den her på Fylkesbiblioteket. Det her webinaret, det spilles inn, så men vi stopper innspillingen når vi kommer til slutten, og vi satser da på å ta noen sånne spørsmål og svar, hvis det skulle være noen, på slutt, når jeg er ferdig med innspillingen. Siri Broski, du jobber på Nasjonalbiblioteket, så er du engasjert på fritiden i tillegg med andre ting, og leder av Samisk forening her i Rana, ikke sant? Så, og du skal snakke om to ting, du. Samiske språk og hvordan vi kjenner dem igjen, og så skal du også snakke om samisk bibliografi, da, som er virkelig den store oversikten over hva vi har av samisk litteratur som utgis. Så da sier jeg rett og slett bare vær så god. Ja, takk. Da skal jeg begynne med å vise fram presentasjonen min mer enn bare meg selv. Så ser dere her, jeg pyntet litt på overskriften til Fylkesbiblioteket, fordi det er jo en, det her med hvorvidt det er ett språk eller flere språk, er jo et ganske stort spørsmål som vi definitivt ikke skal komme så veldig mye inn på i dag, men det er jo også et poeng å ta med seg hvis man skal fundere på sånt. Og vi begynner veldig enkelt med, det her er jo da det området som er definert som Sápmi eller Sápme eller Sápmi, som jo er navnet i vårt område. Og det er jo i fire land, og det betyr også at det er tre andre land som har samiske bibliografier. Men jeg skal nå snakke aller mest om den jeg synes er interessant, som er vårt egen. Og her er litt enkel informasjon til å begynne med. Den ble startet i Trondheim i 1980 på Universitetsbiblioteket i Trondheim, hvor Anders Løv var en av initiativtakerne. Og vi skal komme tilbake igjen til han sånn litt etter hvert. Men så etter hvert ble det jo for mye arbeid for dem, og i 92-93 så ble det flyttet over til Nasjonalbiblioteket da de åpnet her i Mo i Rana. Men da var det tre ansatte som jobbet med bibliografien, og det er vi også nå i dag. Før kom bibliografien fysisk som bok, eller man kunne få den tilsendt på diskett i de dager det også var en ting. Men nå er den tilgjengelig på nett og oppdateres kontinuerlig. Så per nå har vi, som dere ser, ca. 33 500 poster. Jeg tror det var 492 eller noe der omkring, så det kan omså hende at vi kom bikke 500 i dag. Vi registrerer monografier, det vil si bøker, analytter, årbøker, lærebøker, småtrykk og diverse. Vi går gjennom ca. 250 tidsskrifter for på jakt etter samisk innhold, og siden 2011 så har vi også tatt musikk. Vi har per nu ikke med ting som kart og film og diverse, men det er sånt som endrer litt på seg etter hvert som innstrømmen til Nasjonalbiblioteket også endrer seg og blir mer digital. Så vi tar mer nu enn det vi kunne før da alt bare var fysisk. For noe av det handler jo også om ressurser og hvor mye tre personer faktisk får gjort og kan rekke over. Vi baserer oss på det pliktavleverte materialet som kommer til Nasjonalbiblioteket, og det betyr jo også at vi har en veldig god oversikt over cirka alt. Men hva betyr det rent praktisk? Hver uke går vi gjennom materialet og plukker ut det som er på samiske språk eller samisk relevant. Vi har altså en veldig praktisk tilnærming til litteraturen, som tidvis betyr at vi får sånne traller som det her, og ser på hver eneste bok for å se om det er samisk innhold i den eller ikke.
Det høres kanskje overveldende ut, men når du har gjort det en stund, så begynner du å få teken på det, og da går det ganske raskt. Nu er vi inne i en periode hvor arbeidsmetodene endrer seg, og digitale eksemplarer i større grad gjør seg gjeldende. Så sånn som vi gjør jobben nu, er ikke sånn som vi gjorde den da jeg startet for snart 10 år siden, og blir neppe sånn som vi kommer til å gjøre det om 2 eller 5 eller 10 år til. Så det er en veldig spennende periode å jobbe med akkurat samisk bibliografi. Og så når vi da har gått gjennom det, så betyr det at vi hver uke får det man kan kalle ukas tilvekst. Som her ser dere et lite utvalg av mine veldig mange bunker. Det som oftest jeg som gjør det arbeidet, og jeg har lagt meg til en vane å fotografere bunken hver uke, fordi jeg synes det er litt fint å ha et slags fysisk minne av hva vi har hatt og hva som har kommet katt i. Og noen ganger har det til og med vært til nytte når vi må prøve å finne tilbake igjen til noe vi har fått på et eller annet tidspunkt. Så det vi får er jo, så vi har lærebøker, vi har historiebøker av forskjellige slag, både veldig spesifikk lokalhistorie til store generelle historieverk. Vi har skjønnlitteratur og turbøker hvor det er mange samiske stedsnavn og sånt, og noen ganger så kommer det ingenting akkurat denne uka. Det går litt i bølgedalen av og til. Og så er det da språket i bibliografien. Så har vi, som dere ser her, det er en massiv overvekt av tekster på bokmål og nynorsk. Deretter så er det nordsamisk, og så resten av de relevante majoritetsspråkene i tillegg til de andre samiske språkene. Og fordi vi er en bibliografi med et veldig snævert, men også ganske vidtfavnende interessefelt, så ender vi opp med ganske mye forskjellig i både innhold og språk, som dere kan se på den her lista, som er et lite utsnitt av det hvor vi har bare en post på det språket. Og der har vi jo litt forskjellig. Vi har også for eksempel, jeg tror vi har en 4 poster på inuitisk og litt diverse sånt. Så noen ganger så får vi bedrive litt detektivarbeid på det språklige også, ikke bare det innholdsmessige. Og her har vi jo dem som vi har på topplista vår over hvem som har skrevet mest, som har havnet i samisk bibliografi. Og der er det jo 2 samiske akademikere, / fagfolk, som danker ut både Samisk utdanningsråd og hele Norge, og også Ole Henrik Magga. Og her kan man jo også nevne at den andre Gaski, som har jo også en digital Gellevakko-forelesning nå på torsdag, det er jeg ganske sikker på at kommer til å bli verdt å høre på. Jeg har hørt han noen ganger opp gjennom årene, og det bruker å være bra. Og så går vi videre til det vi har av de vanligste sjangerene, eller det vil si sjanger og sjanger da. For som dere kanskje ser her, så har vi aller øverst så har vi tidsskriftartikler, og så har vi det som heter biografier. Men det er da ikke hele biografier i form av en bok, men gjerne biografiske beretninger som sånt som man kan finne i årbøker eller diverse tidsskrift og den slags. Sånn at det er som sagt, det er veldig mye av de her analytene som er kapitler eller deler av bøker og tidsskrift og ikke hele bøker. Men vi har jo for eksempel også 607 romaner. Så og så i tillegg til alt vi har i samisk bibliografi, så hender det også av og til at jeg funderer på å lage en slags alternativ bibliografi med bøker som skulle vært i samisk bibliografi, men hvor de glemte å ta med det samiske innholdet. Det er ikke noe jeg har en oversikt over, men det hender fra tid til annen at jeg ser på for eksempel en bok om kulturpolitikk og den offentlige forvaltningen av kultur, og tenke at her
kan det se ut som om de kanskje har glemt noen. Men det blir bedre og bedre, så det er færre og færre som glemmer det samiske i arbeidet sitt, men av og til så skjer det fortsatt. Og noen ganger så biter man seg mer merke i det enn andre. Og så har vi da, som nevnt, de fire bibliografiene som er de samiske bibliografiene. Og det er jo da vi har den samiske bibliografien i Finland, i Russland, i Sverige og vår egen her i Norge. Og som om ikke det var nok, så har vi også den felles samiske bibliografien som vi lanserte 6. februar 2017. For da hadde vi, etter at det hadde vært et prosjekt siden tidlig på 90-tallet for å få det til, fordi endelig har teknologien kommet så langt at vi ikke trengte å la oss belemre av så hverken landegrense eller forskjellige biblioteksystemer og den slags. Sånn at nå har vi en felles samisk bibliografi hvor du da kan søke etter innhold i alle fire bibliografiene. Og da kan du for eksempel søke på Nils Aslak Valkeapää, og så får du opp drøye 200 treff. Og så kan du gå videre derfra og spesifisere at du har så mange treff i den finske samiske bibliografien, så har du så mange i den norske og så mange i den svenske. Men så dukker det jo opp et lite problem her. For hvis du vil lete etter Nils Aslak Valkeapää i alle bibliografiene, inkludert den russiske side, så burde du helst beherske kyrillisk. Og det her er jo åpenbart et problem, for det er det jo ganske mange av oss som ikke gjør. Og det er da vi kommer tilbake igjen til Anders Løv, som jeg nevnte helt i starten her. For han laget nemlig det vi omtales som Løvklassifikasjonen, eller Løvtabellen. Det er bare å beklage at jeg dekker til siste del av tabellen akkurat nå, men det var litt vanskelig å unngå, for jeg har gjort den så liten som mulig. Og alle de samiske bibliografiene, i tillegg til Sametingsbiblioteket i Norge, benytter Løv. Og det betyr at man kan bruke Løv til å browse, i mangel av et bedre norsk ord. Du kan for eksempel klikke deg inn på hvordan som helst av de her, og her har jeg valgt språkvitenskap, og så går du nedover, og så velger du for eksempel 6C, som er grammatikk og språkrøkt. Og hvis du klikker på den, så finner du da resultater fra alle de fire bibliografiene. Og Løvklassifikasjonen betyr at bibliografien er tilgjengelig på tvers av majoritetsspråk. Og det er jo veldig nyttig for dem som vil ha resultater uavhengig av hvordan språk ting er på. Og i tillegg er løvklassifikasjonen også en av ikke veldig mange urfolksspesifikke klassifikasjonstabeller. Og det syns vi også er ganske stas. At vi har en sånn, takket være Anders Løv, som gjorde et nitidig arbeid for ganske mange år siden. Det var den delen som omhandler jobben min spesifikt. Så da suser vi videre til hvordan ser samisk ut. Og som nevnt i starten, så er det jo hvorvidt samisk er ett eller flere språk, eller dialekter eller hva som helst, får være opp til andre enn meg å avgjøre skråstrekk krangle om. Men samisk er i hvert fall på det man kaller et dialektkontinuum, som går fra tersamisk i Russland til sørsamisk sør i Norge og Sverige. At det er et kontinuum betyr at nabospråkene ofte er gjensidig forståelige. Men jo lenger fra hverandre man kommer, jo vanskeligere blir det. Det er likevel ikke umulig å forstå flere av de samiske språkene om man først kan ett, i hvert fall om man har litt språkøre og ganske mye velvilje. Og
En ting som skiller språkene fra hverandre ortografien, og det den vi skal se litt nærmere på nå i et håp om at det kanskje kan bidra til at det blir litt lettere for folk som ikke kan samisk å ha en aning om hvordan samisk språk det de ser på. Så beklager, jeg går og bærer på en forkjølelse som jeg har hatt i over en måned nå. Men når jeg sier et samisk alfabet, så er det jo det her de fleste tenker på. Det er jo ikke unaturlig siden nordsamisk er den største av de tre språkgruppene som vi hovedsakelig forholder oss til her og nå, og den eneste som er heldig nok til å ikke være kritisk trua, men bare trua. Og som dere vil se når vi går videre herfra, så er den store forskjellen mellom nordsamisk og lule- og sørsamisk at man i nordsamisk har langt flere av det man kaller diakritiske tegn, altså dem som er markert i farge her, som bokstavene man ikke finner på norsk, at de har de her strekene og hattene og diverse. Og her kan man jo også nevne, som jeg gjør her, at den samiske ren er ikke som den islandske den. Selv om jeg vet at den av og til er lettere å få tak i når man skal prøve å skrive sånt på et tastatur som kanskje ikke er tilpasset samisk, men det er ikke samme bokstav, og det er greit å vite. Kanskje også mest fordi jeg blir litt gretten hver gang jeg ser at de forveksles. Og så når vi går videre, så har vi da her det som er det lulesamiske alfabetet. Og som dere ser, så er det jo langt færre av de kritiske tegnene her. Man har bare eng og den lange a-en, i tillegg til at man også har æ og å. Og det er jo betydelig færre enn på den første her, som jo har æ og kje og z og n og æsj og z og kje. Og så når vi da går videre til sørsamisk, så kommer man til det man kan si er noe helt annet. For her er det jo den eneste bokstaven i seg selv som er unik, og som er det man de raskest kan identifisere sørsamisk på, er den her i-en med to tødler. Men det hender også at den ikke brukes, sånn at det er ikke nødvendigvis sånn at hvis du ikke ser den, så er det garantert ikke sørsamisk. Men det man jo kan se ut fra det her, er at det er veldig mange diftonger og veldig mye vokaler i det hele tatt i sørsamisk, og det er gjerne et av de tingene man kan legge merke til. Og så har vi da her, for enkelthets skyld, så har vi fire versjoner av samme boka, hvor vel, den norske antar at dere skjønner. Og det her er den nordsamiske Gilevel den Gåfsahøse. Og så har man den lulesamiske, som jeg skal gjøre et ærlig forsøk på å uttale, Gotilevel den Gåfsagisav. Og den sørsamiske Gågsikum valgte med. Og så en umiddelbar forskjell her er at den sørsamiske tittelen har fjernet den le, og som på lulesamisk er bare en L, som da er har. For spørsmålet her er, tittelen her er ikke jakten på nordlyset på de samiske språkene, da er det hvem har tatt nordlyset. Og så er det i det akkurat denne boka, så har vi et fint lite eksempel som også kan gjøre det litt lettere å identifisere hvordan språk det er snakk om. Og det er nemlig at i den lulesamiske utgaven, så har man en liten figur som er ikledd en fin lulesamisk kofte. I den sørsamiske så har du en liten figur som er ikledd en veldig fin sørsamisk kofte. Men så i den nordsamiske og norske, uten at jeg egentlig tror det er ment som, ja, hva det nå enn skulle
være med ensom, så den lille figuren bare et troll. Og så har vi fortsatt i den samme boka, fordi det veldig lett å vise forskjeller når man har samme bok på fire språk. Så ser dere jo her at vel, det i hvert fall en av dem jeg vil anta dere umiddelbart kjenner igjen og forstår. Og det jo den på norsk. Og her har vi den nordsamiske, som det var et litt dårlig eksempel, fordi akkurat her så har man ingen av de typiske nordsamiske bokstavene, bortsett fra den lange A-en. Så akkurat det var litt uheldig for min del, men det får nu være. Men så ser dere, så om du ser en æ eller å i teksten, så kan du være sikker på at da det enten lule eller sørsamisk. Og som dere også ser her, når jeg prøver å flytte hodet mitt litt sånn at den sørsamiske teksten helt synlig, så det er flere vokaler ofte i den sørsamiske. Og her har man jo også den i-en med tødla. Så i tillegg til de tre språkene, som jo de tre språkene det vil være flest bøker på, fordi det de tre største språkene det snakker om, som man forholder seg til, men så har vi jo også noen flere, og jeg tenkte jeg skulle ta dere raskt gjennom dem også. Og da har vi umesamisk, som jo er tilhørende ikke så langt unna vårt område. Og her skal jeg ikke si så veldig mye, for det ikke noe jeg kan så mye om. Men i morgen det jo et foredrag som kommer til å handle bare om det. Og ikke minst så får dere jo høre mer umesamisk om dere hører på onsdagens konsert med Katarina Barrok. Og det jeg helt sikker på at blir verdt å få med seg, så det skal i hvert fall jeg gjøre. Og så går vi videre, og da har vi pitesamisk, som ser sånn her ut. Det jo ganske likt, så kanskje særlig lulesamisk. De jo ikke så langt fra hverandre. Men hvis du først, så hvis du lærer deg å se skillene, så ser du dem. Eller hvis du nå heldig nok til at du faktisk kan minst ett av språkene, så det veldig lett å se forskjell, men jeg skjønner jo at det ikke så hjelpsomt for folk som ikke kan noen av dem. Så, og når vi da går videre, så har vi enare samisk, som ganske likt nordsamisk. Det snakkes jo i områder i enare, inari, så i Nordfinland. Og som dere ser, så det her også noen andre bokstaver enn dem man finner i nordsamisk, men ellers det ganske likt. Så der de mer eller mindre helt gjensidig forståelige. Men så går vi videre til østsamisk. Og den kanskje min favoritt av alle samiske språk, fordi den det vanskeligste å skjønne for min del. Og som dere ser, så her man har ikke spart på noe som helst når det gjelder hverken så apostrofa eller hva den heter, og forskjellige typer bokstaver, og du har alt mulig rart og fascinerende, som jeg synes veldig gøy. Det hender jeg prøver å stave meg gjennom sånt, og det går nesten, men det tar veldig mye tid. Men det jo likevel, hvis man litt nerdet av seg, så det veldig spennende å se på og prøve å forstå sånt. Og så har vi jo da i tillegg kildinsamisk, som det her kildinsamisk, og det en nordsamisk oversettelse. Og så har man da også ter- og akalasamisk, som brukes, skråstrek, ble brukt på russisk side av Sápmi, og skrives med kyrilliske bokstaver. Men av de tre så det kildinsamisk som mest utbredt, og hvor det faktisk kommer litteratur i den grad det gjør det. Det er ikke mye, men det finnes noe i hvert fall. Og så har man jo, altså, nordsamisk per nu relativt lett å identifisere.
synes nu i hvert fall jeg som kan lese det. Men nordsamisk fra før språkreformen i 1979 ganske annerledes. Og her ser dere et eksempel, det hentet fra 1965-utgaven av Johan Turi sin Moitelus Sami Birra. Og på om nordsamisk så sier man ofte på norsk at U er O og O er Å, men i dette tilfellet så ser man jo at O er O og Å er Å. Og så det har man gått bort fra etter 1979, og i tillegg så hadde man også ganske heftig bruk av apostrofer for å vise trykk i ord. Og det slutta man også med etter den språkreformen. Det, og helt til slutt, før jeg avslutter og åpner for spørsmål, så vil jeg også nevne to andre ressurser som jeg tenker kan være nyttig for dem som nu skal formidle noe samisk. Eller være til hjelp for noen som skal formidle noe samisk. Og det er, den første er oftast, som man finner på oftast.no, så oftast på nordsamisk er sammen. Så det er også det aktene er lulesamisk og aktesne er sørsamisk. Og her finner du samiske læremidler og læringsressurser og lignende. Og du kan velge ut fra hva slags ressurser du vil ha, hva slags evner det er, hvordan fag, hvordan nivå, og i det hele tatt. Sånn at særlig for lærere og kanskje skolebibliotekarer og den slags, så er det en ganske uvurderlig tjeneste når man har bruk for sånt som man av og til har bruk for. Og så i tillegg så har vi jo også samisk bibliotektjeneste, som man finner på samiskbibliotektjeneste.tromsfylke.no, som formidler nye samiske utgivelser. Det er veldig nyttig og hjelpsomt, og det hender jeg går innom der og oppdager ting som vi ikke har fått inn til Nasjonalbiblioteket enda, og da kan jeg sende en e-post til noen og si det her har vi gått glipp av, nu må vi få tak i det. Og siden jeg jo også har klart å nevne alle de andre arrangementene Fylkesbiblioteket har under Gellevako, så kan jeg jo snike inn at dere her i bakgrunnen ser boka til Irene Larsen, som dere kan møte på fredag. Og det tror jeg også blir verdt å få med seg. Så, men det var alt jeg hadde, og her ser dere det er lenka til den våres samiske bibliografi, og så det til den felles samiske bibliografien. Og hvis noen skulle ha noen spørsmål som de kanskje ikke har akkurat nå, men plutselig en dag kommer på, så er jeg å finne på e-posten sirigaski@nb.no. Og ja, det var alt jeg hadde, så takk for meg. Mange takk, Siri. Interessant, og det er en del stoff, men samtidig noen sånne knagger man har for å kjenne igjen språk, blant annet. Jeg synes jo det er viktig å synliggjøre samisk. Som du sa i innledningen, så er det noen bøker som kanskje skulle hatt noe som ikke har, som utgis. Så dette er våre bidrag til å bidra til å motvirke samisk usynlighet. Det er fritt fram for å stille spørsmål enten i chatten eller per mikrofon. Men jeg skal kanskje ta så stoppe innspillingen i mellomtiden, sånn. Eller Sølvi må gjøre det til, faktisk. Ja. Ok, jeg hadde bare litt lyst til å spørre om de kyrilliske bokstavene.